Ola! Ja, ja, det deg. For nå snakker vi om pensjonistlivet. Det tid til alt. Fotballturer, når som helst, til England, eller kanskje ikke akkurat England, men I hvert fall hjemme I stua, med kompiser og skikkelig opplegg. Ja, eller kompisen din jo ikke der, for de har jo spart, så de faktisk på match I London, men du kan sitte hjemme og se fotball. Eller abonnementet blitt så dyrt, så du finner I hvert fall en ok stream som bare fryser an hvert minutt. Men hvis du begynner å spare nå, så kan du fortsatt bli fotball når du pensjonerer. Heia fotball! Heia sparing!